Den beste bilen i verden den som han har nå. Du skulle bare se, motoren ville gå. Eldar, Totenslagers, trippel-LP, i handelen nå. Ja. Kunne ikke noen Ja, da det intervju på klubben 1., 2., 4. Ny uke, nytt album. Og denne gangen synger du på svensk. Kan du forklare det? Ja, hei igjen. Ja, hvorfor jeg synger på svensk? Jo, jeg slumpet til å være på IKEA. Og fikk smake kjøttbollene der. Og da jeg kom hjem etterpå, så var jeg liksom kombinat på svensk. Jaha, tur på IKEA. Så ble det svensk for hele slanten, ja. Ja, titlen denne gangen da... Ja, titlen som da Avgangsdel 5, den spiller hen på at livet fullt av avganger og ankomster, så det ikke verre enn som så. Ja, jeg synes det var en ganske fin titel. Men titler vanskelig. Ja, det var en bra titel. Kanskje ikke så var det er blitt litt lettere kanskje å finne på gode navn. Kommer alltid til å være det. Det stadig like akustisk. Ja, jeg hadde håpet på noen musikere var ledige, men det kan virke som de holder seg unna, ja. Ja, du finner ingen å spille med, nei. Salgstallene har noen... Salgstallene jo... Den forrige solgte jo enda mindre enn den før, så jeg har ingen særlig grunn til å være optimist. Jeg håper jeg er det siste som vil ha på meg. Nei, litt rart, men jeg får bare som vanlig ønske lykke til, og så hører vi med stor tilforsikt, som det heter, på lille smakebiten fra albumet om en liten stund, så får vi snakkes igjen en gang. Ja, det var... Takk for oppmøtet. Så snakkes vi kanskje en annen gang. Ja, hei. Ha det godt. Lilla skål og pendeltjej, vart du på väg? Ska du möta kärasten en plats i gamla stan? Glöm ej att betänka Stockholm, den stor. Glöm ej att ta på dig rätt så många skor. Lilla